Sink. Hvor er mobilen min? Jeg satt den på lading, din tiss. Hvorfor faen har du bildet en fitte på? Fordi det var under dina, altså. Du er fin som du er. Du ser nydelig ut, du ser som en milliard. Nei, vet du hva? Nå er det på tide at vi spiser opp under dina litt. Og skåler. Ja, og skåler. Hvorfor ser jeg sånn her ut? Hvis vi har snakket på Tinder, klikk deg ut av denne videoen. Med en gang! Ja vel. Kan vi ikke late som jeg er så høy? Kan jeg sette den på Mac'en? Ja. Tenk sånn at den velter. Nei, den velter ikke. It doesn't velt. Hei, folkens, og hjertelig velkommen til en Under Dynen. Jeg vet at det ikke er lenge siden jeg publiserte forrige gang, men dette her er litt sånn spesiell situasjon. Vi har begge drukket i dag, og jeg har spurt dere på Instagram om dere vil komme med spørsmål til en drink under dyna. Skal du presentere meg? Ja, dette er Markus. Hei, hei. Men Markus er min aller beste kompis, og jeg trodde du skulle legge hånda di oppi her. Nei, hodet ditt. Hodet mitt? Nei, men Tonja! Hodet mitt! Jeg beklager at jeg ser ut som en mann, men jeg har ikke vipper og farget hår. Ser bedre ut som meg som mann. Usch, nei! Disse lampene står helt skjevt. Men det ser ut som du har rigget opp til en sånn shitty pornofilm her. Se her, jeg ser ut som Victor Solberg! Deres topp 5 sexstillinger. Doggy er min favoritt. Reef er en av topp 5. Og så på siden er sosiale ting. Misjonær. Nå bare ramser jeg opp de jeg kan. Fordi fem var veldig mange. Ja. Inntil veggen i dusjen. Ja, da var det! Doggy, stor favoritt. Ridestilling, nummer 2. Misjonær. 69. Nei, jeg liker ikke å presse tissen min opp i andres munn. Nei, det gjør jeg. Og sidestilling. Når hadde Markus sex for første gang? Jeg var 19 år. Det var faktisk på bursdagen min i rustia. Klokka var 6 på morgenen. Skål, eller? For det. Og det var med en gutt, og det lå en ved siden av. Markus hadde sex med en kjendis. Kjendis og kjendis. Er det noen mulighet for å unngå fittefiser under sex? Du er kull. Takk. Fittefis kommer som regel av vakuum, noe som vil si at når gutten bare... Så kommer det fort en fis. Så hvis han ikke peiser på så inn i helvete, så kommer det ikke fis. Det er flere som spør om vi har hatt sex, og nei. Nå må folk slutte med det der. Jeg er lei. Det går an å være venn av det motsatte kjønn uten at det trenger å være... Oi, nå hadde jeg snør. Oi. Men ja. Det var brunt. Er det farlig? Nei, det var ikke noe brunt. Kunne du hatt sex med Markus? Nei. Nå må dere... Lengste pikken du har hatt i deg? 22 centimeter, tror jeg. Ja, ja, altså over 20. Altså, det er ikke normalt å ha en så lang pikk, så du trenger ikke følge undermannen om du ikke har hatt det, liksom. Nei, en gjennomsnittspenis er mellom 14-16 centimeter. Og under er helt normalt, og over er helt normalt. Så don't you worry. Nei. Little boy in 8th grade. Den vokser, slapp helt av. Onanerer dere ofte? Eventuelt hvor ofte? Sikkert 5 ganger i uka. Jeg vet ikke om det er normalt eller hva det er, men det dritter. Onanerer når jeg vil. Det har ikke vært så mye koronatider faktisk, men vanligvis er det en gang hver dag, eller en gang annen dag. Kleineste one night stand? Åh, det er så mange. Jeg kan jo ramse opp dine egentlig. Et av mine kleineste one night stand, og jeg håper ikke han ser på videoene mine. Hvem er det sier til meg før du... Det var en fyr som jeg hadde snakket med en stund på Tinder, som jeg var utrolig betatt av. Vi hadde ikke med... Og så begynte vi å snakke på Instagram, og så inviterte jeg han på en fest, en stor fest som jeg hadde her. Og jeg husker at jeg prøvde meg på han hele kvelden og sånn. Og så dro vi på byen, og han var veldig på sånn, jeg vet ikke, men jeg sa hvertfall et eller annet, så fikk han til å si at jeg kuttet deres forhold. Og der var jeg sånn... Greit, men da skal jeg i hvert fall ha sex med deg. Åh, Gud. Og så ble han med meg hjem, og vi hadde dritbra sex. Og så plutselig så får jeg et fuckings angstanfall under sexen. Jeg begynner å hylgrine, skjelve og, ikke sant? Og jeg faller på gulvet, fordi jeg skjelver så mye. Vi er begge nakne, of course. Han hopper etter, og han holder rundt meg på gulvet i fosterstilling, mens jeg bare ligger sånn der, og puster, og gråter, og skriker. Men, den dag i dag, snakker vi sammen, vi er venner, vi har en flørtete tone, selv om det aldri kommer til å bli ned, fordi han vil ikke ha en moral, og det går helt greit. Nelly, nå er jeg så dårlig samvittig, fordi jeg trodde seriøst det var en annen demente. Nei, det... Det var han som tisset i klesdunken. Nei, nei! Seri? Det var flaut! Fordi Nelly har hatt den her som har tisset i kleskurven hennes. Vi hadde hatt sex... Nei, vi hadde ikke sex engang. Nei, han bare sov her. Han sov her, og så våkna jeg av at han stod tisset i en pose, IKEA-pose fullt med klær. Han hadde gått i søvn, og så tisset han i klærne mine. Og jeg bare hiver han til helvete ut av leiligheten. Fordi, åh, for faen, og jeg bare slettet han fra alt mulig. Åh, det var så synd, var han så pen. Det var derfor jeg lo. Det var ikke meningen. Fordi den andre historien er egentlig litt sånn rørende. Ja! Fordi han... Det er ikke morsomt. Nei, fordi han var en fin... Ikke
tissegutten, men han andre... Han er en så fin gutt! Nei, men vi har fremdeles kontakt en dag i dag, og han er kjempehyggelig. I want him! Neida, jeg vil ikke det. Ja. Jeg vil at du skal ha han. Altså, jeg er veldig glad i analsex når jeg først har sex på ja, Vannestein. Ja. Så jeg har opplevd at vi har hatt analsex. Jeg har lukta noe veldig sånn, det her er ikke riktig. Personen har... Jeg fikk det i øynene! Smir det. Unnskyldelig. Jo, altså, han duden jeg hadde sex med, han løfter seg så av staken min. Og jeg lukter at her er det noe... Det er ikke sånn det skal være. Så sier jeg, hva er det du har gjort, liksom? Nei, han hadde dritet på seg. Ok, men da går jeg i dusjen, så skifter du på senga, og så legger vi oss til å sove. Så jeg stod i dusjen i 3 kvarter, og brukte alle de 6 forskjellige sjampoene og balsamene som sto der. Skrubba magen min og tissen min med alt, og så etter 3 kvarter så gikk jeg og la meg. Brukte du min 700 kroner sjampo? Var... Og vaske bæsj fra kroppen din? Det var hos han. Slapp. Å, Gud. Og så kom jeg tilbake til rent sengetøy heldigvis, og han var veldig flau. Men vi lo av det dagen etterpå. Det er sånn som kan skje når man har analsex. Ja. Du vet hvordan du blir i magen av sprit. Ja. Tenk deg hvis du skulle fått noe inn i rumpa di da. Nei. Ja. Jeg har fått noe inn i rumpa mi da. Ja, ja. Ja. Men og Gud... du skrek, du. Jeg gråt. Og gikk hjem. Det var jo veldig gentleman gjort av deg da, at du tok det så fint. Jeg hadde bare sånn... Jeg hadde spydt utover hele, og så hadde jeg sagt, dra hjem. Men vet du hva? Hvis du deep-throater en fyr, så kan du spy. Fordi at du brekker deg, ikke sant? Men jeg kjenner meg selv såpass at hvis jeg kjenner at jeg brekker meg, så... Da fortsetter du. La oss se hvor langt dette kan gå! Det var jo som han som tisset i IKEA-posten min. Jeg sier jo ikke sånn, ja, ja, kom og legg deg hjem! Jeg tar det bare i morgen etter du drar. Jeg sier, kom deg hjem, og han, ja, ta på seg klær, og så drar han. Ikke man har bæsj deg i kjøkkenskolen. Ja, da, hva er hemorrhoider? Det er noe jeg skjønner med for å si. Hemorrhoider er utblåsninger, som de kaller det så fint. Hva det er inni de, det vet jeg ikke så veldig mye om. Folk sier at det kan komme hvis du på en måte har mye hard bæsj. Ja, fordi det er det jeg sliter med. Ja, og at det er en bakteriesamling av noe slag. Og at det kan, når du bæsjer, så sprekker det opp, og så blir det bakterier. Oh. Ja, sånne klumper liksom. Det får i hvert fall jeg. Sjokolade og alt sånt. Men det er ikke farlig. Hemorrhoider, liksom. Nei, hemorrhoider er ikke farlig. Det er bare jævlig ubehagelig. Ja, det er og irriterende. Noen bra blowjob-tips. Ikke tenner, har jeg hørt at gutta ikke liker. Veldig viktig. Men det er preferanser hva man liker selv under sex. Men de guttene jeg har vært i forhold med har likt at man... Fordi eller ytterst ved pikkhodet der, så er det en sånn streng som holder forhuden på plass. Ja, riktig. Og der er veldig mye nerve for oss. Ja. Ja. Og jeg har hørt at gutter liker at jenter leker med den strengen med tunga forsiktig. For det der er det veldig mye nerver. Det er det stedet på penishodet som har mest nerver. Mm. Så hvis du stimulerer det med tunga, så er det veldig digg for gutten. Men jeg og... Kan holde denne. Selvfølgelig. Jeg har opplevd at hvis du skal utføre oralsex på en gutt, så er det noen som liker veldig godt at du lager vakuum med munnen. Mm-hmm. Mens andre synes det er ubehagelig at det blir for sterkt. Hvordan lager man vakuum med munnen? Kan jeg... Har du vasket hendene? Nei. Altså, hvis det her er en penis da, ikke sant? Mm. Så er det veldig noen som liker godt at du på en måte... At du lager vakuum med munnen. Men noen synes det er helt forferdelig. Fordi at det blir dette for hardt. Dette var veldig forferdelig, liksom. Synes jeg. Klina med Isabel Eriksen. Hva er analsex? Skal du demonstrere? Analsex er pikk i rumpe. Ja. Savner dere å ha sex i karantene? Ja! Underlivet lukter, dusjer hver dag, hva er galt? Det kan hende at du har noe som heter Garionella, som er en, jeg tror det er det det heter, som er en bakterie som øker utflod og lukt. Det er ikke farlig. Eller så kan det være noe som heter bakteriell vaginose. Det finnes det tabletter mot som du putter inn i snuggerdu. Har du fin rumpen, eller? Ja. Ja. Hvordan er det egentlig å være gutt og pisse gjennom et langt rør? Jeg skjønner ikke. Så gøy. Det er egentlig ganske satisfying. Fordi at når du må veldig, veldig tisse, så kan du stelle deg opp på doen, og så presser du, og så kjenner du at det i noen millisekunder bare går gjennom pikken og ut. Hva er det rareste du har onanert med? En lommebok. Jeg har purt en lommebok. Men hvordan? Du... Har det vært en klapplommebok da? Ja, klapplommebok. Og så setter du den rundt pikken, og så runker du med den. Hvordan vite at du er et toksik vennskap? Uansett hva du sier eller gjør, så har denne personen noe imot det, eller en mening om det som er negativ. For eksempel hvis Markus hadde kommet og sagt at han hadde fått jobb i VG, så hadde jeg sagt sånn... Gratulerer, men det er ikke så vanskelig å få jobb i VG. For eksempel, da det er...
Da hadde jeg vært en toksik venn. Ja, og så vil de egentlig bare ha alt for sin egen vinning. Ja. De vil ha oppmerksomhet og glede av deg. Mm. Og så får du ingenting tilbake. Mm. Altså... Men jeg tenker at vi gir oss, vi har spilt inn i en time nå, og jeg begynner å bli ganske full. Ja, men det var supergøy å spille inn full, og jeg merker at jeg blir mer open-minded, og at jeg blir mer sånn pratesalig når jeg er full. Men jeg håper at dere likte videoen hvis dere ville huske den. Tommel opp, og snakkes vi i neste video. Kanalen til Markus finner dere forresten i infoboksen. Åja, oh, glemte at jeg hadde den.